Alexanderklubben, Sannes Ulf. Runar heter Sannes Ulf. Kom igjen, Sannes! De guttene vi har i stallen er ekte Sannes Ulf-gutter. De har spilt fysisk fotball her også. De er gode representanter for klubben, og vi er veldig stolte av å ha de signert. Det at vi er fra Sandnes er bare ekstra kult på som Sandnes Ulf som klubb og i e-sport. Jeg har jo bodd i Sandnes hele livet og jeg har spilt for Sandnes Ulf, så det er veldig stort. Ambisjonen blir jo å komme så langt vi kan. Nå har vi endelig fått en mulighet som ikke mange får, og da vil vi jo gi alt vi har. Folk kommer til å like å se på Sandnes Ulf, for vi spiller kjapt fotball og underholdende fotball. De er på et høyt nivå, det har de bevist allerede, og det vi forventer er at de representerer klubben på en god måte og er gode rollefigurer for den oppvoksende FIFA-generasjonen. Jeg er veldig spent. Det kan jo gå alle veier, men vi satser jo selvfølgelig på et sluttspill. Da håper jeg at både Viking og Sandnes Ulf går videre fra gruppespillet og møtes i sluttspillet, så vinner vi der.